første øvelsen rett og slett passning på medspillere I bevegelse. Tenker at du skal forholde deg til hvor passningen kommer, eller det han som slår passningen som skal forholde deg til hvor du går? Jeg må jo følge med på han som har ballen. Ja. Nå kunne jeg vært hvor som helst på banen. Ja. Jeg vet ikke hvor jeg skal. Det en sånn, det en relasjonell øvelse I tillegg, hvor dere må forstå bevegelsene til hverandre. Jeg så det at passningen kom ikke alltid der vi gikk, så det noen utfordringer I forhold til det. Men siste to minuttene så fant vi hverandre hele tiden. Så øvelsen gikk jo både på passning og mottak, men vi fikk inn opp med blikket og orientere oss.